Ja, da vi klare for å starte systemet. Spennende. Yes. Ok, jeg heter Katrine. Jeg går andre året på informatikk og automatisering ved Høgskolen I Telemark. I fagområdet så det mye reguleringsteknikk og kybernetikk. Vi driver med automatisk styring av systemer, for eksempel roboter. Og det veldig morsomt når det først fungerer. Da har jeg lagt inn en timer I step 31 på 100 millisekunder. Ja, hva stod den på før? Det var ikke noen timer der før. Skal vi ha mer enn 100 millisekunder? Vi kan prøve 100 først, så skal vi se hvordan det fungerer. I tillegg så har vi jo de vanlige fagene som matematikk og fysikk, kjemi. Etter hvert som du kommer videre I studieprosessen, så tar du fordypningsfag innenfor de områdene du interesserer deg for. Det jeg valgte det jeg kanskje brenner mest for, automatisering. Og jeg har også tatt noen enkeltfag I mikroelektronikk. Begge deler innmari spennende. Er du klar? Da det klart. Prøver vi, ja. Spor bak. På videregående valgte jeg realfag, blant annet biologi, kjemi, fysikk og matematikk. Det var litt tilfeldig hva jeg valgte, men nå I ettertid jeg innmari glad for at jeg gikk den veien jeg gikk, og at jeg har fått så mange muligheter ved å velge realfag, for du kan bruke det til utrolig mye, og det aldri bortkastet. Det rett og slett den verktøykassa du trenger da, for å komme inn på ingeniørstudiet, og det tror jeg at det mange flere som kan trives med enn bare meg, og det faktisk mulig å få det til. Også I jobbmarkedet så det jo nå stor etterspørsel etter ingeniører, så det blir nok ikke så veldig vanskelig å finne jobb etter en studie. Hvis du velger realfag, så har du muligheten til å bli ingeniør.